vet du hva det er å leve? Det er å sveve tørrskodd ned av tidens elv, helt og holdent som seg selv. Jeg vil herske som en sultan, hed og hel, ei på Gyntianes banker, under palmløv og granker, men på grunnlag av det ferske i en kvinnes jomfrutanker. Jeg vil være den som fengsler deg som gull og edelsten. Skilles vi, er livet omme. Har man sjel, så er man bunnen i betrekning av seg selv. Hør imens vi nå er ved det. Hvis du vil, du skal få en ring om ankeleddet. Drøm om Per, sov i søvne, har kronen på din keisers panne satt.